Ja da, her kjøres det fisk, vet du. Oi, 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 den er svær, vet du, den er hvis du prøver å få han oppover. Jeg vet ikke hvor han vil egentlig, han er så svær det. Så du han der? Oi, oi. Så skal du ha han til busken? Jeg skulle til å si det, det var nøyaktig samme håla. Du vil ha den på nedsiden av den busken, va? Ja, da må jeg legge sammen, og så hjelper han i. Ha det!